Det er veldig kjekt å ta en del av det, det som vi kaller kompetanseområdene eller fagfeltene for regionen her og sette det på agendaen og gjøre det i en sånn setting som vi gjør her. Så det er også veldig kjekt å se at det kommer såpass mange fra forskjellige bransjer. Nå bare nevner jeg fritt, men i salen her så sitter det folk fra BI, Halliburton, Statoil, Biologic. Nå fornærer vi helst ikke noen, men da sitter folk fra Visma, så sitter noen fra surfemiljøet, fra sykehuset. Den diversiteten der, synes vi er veldig kjent. Og så har vi altså fotografen første råd med Paul fra HR Norge. Han skulle skrive om hvor dårlige tider det var i HR-bransjen i Rogaland. Så møtte du oss. Mitt navn er altså Christian. Jeg har mange hatter. På nye forretningskortet mitt så har jeg minst 5 eller 6 titler. Skal vi vise filmingene? What will an oil and gas company do in 15 years? I think we can certainly say they'll be doing this. But believe it or not, it's not going to be on Earth. We do seem to care about prestige and military dominance. Innovation starts with a dream. And this was based on just connecting people. What could be our stepping stones towards a very different core business? We needed a payback time on 2 or 3 years. Most of the things that makes up Amazon today would never have happened. There is no time to waste before we start a program like this. Let's focus on the grand challenges of the world. Det dere så her var åpningskonferansen som vi hadde her nede i januar. Dagens Næringsliv var med og igjen, som Paul var utsendt for, prøvde å finne en negativ vinkel. Det de møtte her nede var at miljøet ville si at det er i hvert fall 1% i byen her som er optimister, og det får være oss. Men det som vi jobber med, det er det bildet vi ser her som vi kaller for teknologiveikartet for Stavanger. For i dag så er vi noen av verdens beste på å bygge og drifte offshore-installasjoner og plattformer. Det kan vi grave godt. Det vi ikke kan fullt så godt, det er vind, men det lærer vi nå. Det er solteknologi, det lærer vi nå. Og så er det litt mer fjernt, men også ganske interessant å tenke på. Hva skjer hvis vi tar en satellitt plassert i verdensrommet og beamer ned solceller generert energi til jorda? Det er litt interessant, synes lyset. Og så jobber vi litt med smartby, dere kjenner til det. Vi har jo bortimot verdensrekord i Tesla her. Vi hadde nettopp en Columbia-professor, som er en av verdens fremste strategieksperter. Hun hadde aldri vært i en Tesla-bil før hun fikk lov å sitte på med Ole Dokka og se på surferstrendene våre. Det synes jeg var litt kult, synes jeg. Og så har vi et selskap som står på bakerste rad der, som driver og jobber med NASA for å bore på Mars. Sånn er det. Og i løpet av de årene som jeg og Elisabeth har jobbet, med Engage Innovate sammen med Inge Hanne, så har vi jobbet med grævla mye kjekke selskap. Vi har olje, vi har supply, vi har også en litt sånn, hvis du skal ha en kunde i verden, så er det kjekt å ha en kunde i Venezia. Det kan jeg anbefale. Det er helt ok, og det her bryr seg ikke så mye om oljeprisen. Det må vi jobbe med faglig sett, og har gjort i mange år, det som vi kaller utvikle nye strategiverktøy i Norge og utenlands. Og jeg har de siste årene jobbet veldig tett sammen med BI, som har vært veldig kjekt. Og det er jo kuriøst, Grete. Når BI med utviklet og lansert dette programmet her, som handler om hva skal oljebransjen gjøre videre. Vi lanserte den i 2013, alle sa grævla kjekt, har ikke tid. Og så kom vi dager tilbake i 2014, grævla kjekt, har ikke tid. Så kom vi tilbake i 2015, og da hadde de, ja, dere kunne tippe hva de sa. Grævla kjekt, men vi har ikke råd. Så innimellom der så er det et eller annet vi kaller handlingsrom. Det skal vi skal snakke om nå, og nå begynner det å skalle foredraget, om du vil. Det er noe som vi kaller for bransjeskift, eller industry shifts. Og det begynner med en liten historie. Hva ser dere her? Det er en bil. Ja, det er en bil. Enige, klart. Da har vi den. Elbil. Men en elbil. Dette er den første elbilen. Det er noen som tror jeg testet den første elbilen. Dette her var i 1903. I begynnelsen av bil, så var det mer elbiler enn det var bensinbiler.
Men så kom den amerikanske drømmen, det kom den amerikanske bilen, og så kom det grela mange biler. Så kom det kanskje litt for mange biler. Vil du følge med nå? In 1996, electric cars began to appear on roads all over California. They were quiet and fast, produced no exhaust, and ran without gasoline. 10 years later, these futuristic cars were almost entirely gone. What happened? Why should we be haunted by the ghost of the electric car? The exciting thing about this is the cost of operating the car is the same as if you were driving a typical gasoline car, but the gasoline only costs 60 cents a gallon. I plug it in at night, and when I need to drive it, I unplug, drive it away. Believe it or not, that sucker goes. That thing will take you so fast you could get a ticket. Wow, I didn't know this existed. How come I don't know about this? Have you seen this on TV? People who control the marketplace today, the oil companies, have a strong incentive to discourage alternatives. They make too much money with their technological stagnation and the internal combustion engine. For the last 15 years, they've been telling us the fuel cells are 10 to 15 years old. There's still roughly a trillion barrels worth of oil in the Earth's crust. That's $100 trillion worth of business yet to be done. General Motors made a commitment to the Hummer because they could see the Hummer would make them money. The electric vehicle is not for everybody. It can only meet the needs of 90% of the population. We're up against the automobile industry, the oil industry. It's David versus Goliath. Who killed the electric car? Lack of corporate wisdom. In my opinion, it's big oil. The murder was committed by the General Motors company. What's interesting, you're going to be shredding some new cars. Why are you shredding them up? A little bit of a mystery, really. Well, that seems like a shame. I think it will go down as one of the biggest blunders in the history of the automotive industry. This is the most secure location that we could find in the building. You notice we have plenty of security down here. There's a degree of excitement around electric vehicles we hadn't seen before. But somebody's got to be the first one out there. We need a lot of people trying a lot of different things, and then we see what emerges. It's a race. It's a total race. You know, until we see every car on the road being electric, we will not stop. Oh, Elon's going to lose his shirt. Elon's going to get crushed. God damn it, we gotta get these cars out. Things keep coming along from people outside the car business, and they all fall on their butts. You didn't get the message. Give us the cars that we want. I got the flood of emails saying, you sold out to the oil companies and you've killed my grandchildren. I hope you rot in hell. They have based their whole company strategy on it. If it fails, there might not be a Nissan. You need to predict the future, prepare for it. If it happens, we'll be ready. These are people who are not going to wait around to have the solution delivered to them. I want to show the world that it's really possible. This is the future, and it's attainable. Det er jo de som tror at elbilen er et nytt fenomen, det er jo beviselig ikke. Hvor mange her har hørt om EV1? Electric Vehicle No. 1. 2000 ble produsert av GM. Lisa ut i USA. Ble svært populære. Og kassert. Og så hintet i videoklippet. Men hvem sa dette? Og om hvilket selskap? Det er det vi kaller en faglig quiz, og vi har mange av de i løpet av dagen. Tesla, ja, han snakket om Tesla. Men hvem sa det? Dere så han i filmen, han røykte sigar. Helt riktig, det er The Pretty Face of GM, Bob Lutz, som sier, hvorfor i helsiken er det 5 Silicon Valley-folk som klarer å lage det vi ikke klarer, som Wall Street Journal kaller kanskje verdens beste bil.
som Ole kjører jævlig til fra jobb, parkerer her ute. Det synes jeg er kjekt. Og som også er faktisk Norges mest solgte bil. Når Tesla og Elon Musk og JB Straubel så dette, så var det sånn, jøss, Norge, hvor det ligger henne? Og så er det jo det vi kaller paradigmeskifter. Det er ikke alltid verden skjønner det. Og det var den redaktøren i Forbes som skrev dette her, han føler seg gjerne litt sånn teit nå. Og det han mente var veldig klart, ikke var lenger så klart. Så hvis du forstod den lille historien, så forstår du også det vi skal snakke om i dag. Hvis du synes den historien var litt vanskelig, så må du ha litt kaffe. Alle som sitter her inne har på en eller annen måte en relasjon til vikingene, direkte eller indirekte. Hvor mye tror dere disse visste om olje? Jeg skal bare si noe annet. Når jeg spør, så er det meningen at du skal prøve å svare. Det er dumt hvis jeg hele tiden må gå på Greta, for jeg bare sitter nærmest. Hvor mye visste disse om olje, folket? Kom igjen! Nei, det er ikke helt riktig, skjønner du, for de visste ganske mye. Blant annet så er det bevist at de hadde i forhold til kjæresand, og de satt inn båter med litt sånn forskjellige ting. Og sannsynligvis lenger sør i Europa og mot Midtøsten, så hadde de lett tilgang olje for å komme boblene opp på bakken. Så de visste nok en del. Spørsmålet som er interessant, hvor mye visste de om den oljebransjen vi har i dag? Og da er selvfølgelig svaret ingenting. Hvor mye visste min bestemor, som heter Jorunn, kommer fra Setesdalen? Hvor mye visste hun om oljebransjen, sånn som vi kjenner den i dag? Sikkert fint lite. Det er en høflig måte på å si det, og jeg er helt enig. Nå, hvis du aksepterer det, min bestemor, kræla bra dame, hun var 95 år, hun krøyp opp fjellet for å skubbe hytta. Dårlig ofte. Hvis hun ikke visste så mye, så må vi også akseptere logikken at vi som sitter her inne i dag dessverre ikke vet hva vekstnæringer vi får i fremtiden. Sånn er det bare. Du kan prøve så mye du vil, men du må akseptere det. Og det betyr at når vi bestemmer det vi kaller både bedriftsstrategier og nasjonale policies, så er spørsmålet, er vi primært rettet mot fortiden og det vi kan, eller er vi nysgjerrige nok på å utforske det som ligger fremover? Fordi en av våre bekjente i London sier hyppig det at verden er ikke statisk. Verden er sånn som vi tolker den og forstår den. Og den er ganske viktig å ha med seg inn i det som er videre. Så, litt faglig quiz. Hvor mange av dere har kost dere med denne? Det er en klassiker som kom ut i 1987 og har siden vært på alles nattbord, akkurat som Facebook. Dette er kanskje den viktigste boken for AS Norge i dag. Og jeg har fortsatt til gode å møte den eneste en som har lest den. Du får den på Amazon brukt for ett pund. Dette er en studie av den globale petrokjemiske industrien fra 1980 til 1986. Bare det alene er jo sexy. Hvor alle land bygde opp sin egen nasjonale satsning, og alle land utviklet sine interesser, og alle land fikk et problem når det da ble oversupply, og priserne gikk rett ned. Og det du leser i denne studien her, det er at hver eneste aktør, det vil si land, eller selskap, eller administrerende direktør, gjorde det som var perfekt rasjonelt for seg, men på grunn av det så får du et systemsvikt som en helhet. Et fantastisk studie, og bytter du ut ordet, dere vet sikkert hva jeg skal nå, bytter du ut ordet petrokjemiske med olje, så er det en skremmende lesing å lese. Det som også er interessant, mange av dere som sitter her inne er mer kjent med denne litteraturen her, det er det vi kaller disruptiv teknologi, eller disruptiv innovasjon, eller disruptive forretningsmodeller. Og mange tror at Clayton Christensen på Harvard var oppfinneren av begrepet, og det er nesten riktig. Men du vil se at forfatteren her, Joseph Bauer, er jo den samme forfatteren her. Han var professoren som Clayton var student hos på Harvard. Så at studiet av en svært tett oljerelasjon har blitt til fundamentet som vi i dag kaller for disruptiv teknologi. Så skal jeg ta et spørsmål. Hvor mange olje tror dere forstår det? Ja, men det er i hvert fall bedre enn at det er i hvert fall ingen. Så, hvis noen forstår det, så er det så. Men her er det et faglig, interessant perspektiv som dere må kose dere med. Fordi dette er verdensbildet. Hva ser dere her? Astrid, jeg må ha litt hjelp. Jeg må ha litt engasjement ifra bakgrunnen. Det er så dunk i Kent på siden og sier at nå må dere med meg snakke litt. Hva ser dere her? Ja. Hva er oljeprisen i dag? Fordi dere følger med på sånn kos. 60. Ja, det er jo ikke så galt. Jeg går i hvert fall oppe ved. Vi møtte nettopp et par oljetradere fra Statoil i London som sa du må ikke se det høyt, det gjør jeg. Vi har posisjonert oss for 20 dollar fatet med. Vi er på desken i Statoil tror at
Det er en viss sjans for at oljeprisen kommer til å gå til $20-fatet. Hva gjør vi da? Det vi trenger å forstå, det er at det er mange alternativer og løsninger. Det er det som vi kaller en transformasjonsmulighet, som mange snakker om, over i massevis av nye vekstområder, hvis vi tar den, og hvis vi vil gjøre dette. Så, nå skal vi ha en liten quiz, og da er dere nødt til å være med. Her er det et sitat. Hva snakket man om her? Det er ikke olje, men det er et bra forslag. Noen ber det. Internett. Noen ber det. Så sjekk at du får litt dialog. Fortsett. TV-en! For helsikken! Kjenner dere ikke TV-økonomiske utviklingen av TV-bransjen tilbake til 30-tallet? Ja, er det teoretisk så funker det sikkert, men det er ingen som vil ha rett og slutt å drømme om sånn. Det er TV-en. Ja, heng i det. Den er litt lettere. Telefon. Ja, dette var jo den her, sånn, når Ben fikk i fleisen, liksom, vi trenger ikke den telefonen. Vi har nok løpegutter. Den her ligger på YouTube. Den er fantastisk. iPhone, ja, og hvem som sa det? Det er riktig. Steve Ballmer, svære mann i Microsoft, som presumptivt har ganske klokt hodet, men har ikke det allikevel. Han får denne telefonen her i hånden første gangen, og alt ligger på YouTube og sier doesn't appeal to business user. It doesn't even have a keyboard. Så sier han, bare vent litt. Vi i Microsoft lanserer snart telefonen til $99. Blir det græla bra? Vent det nå. En av de mest kjente management- og strategiprofessorene på Yale ga dette i svar til en av sine gode studenter på hovedoppgaven sin. Interessant konsept, men for at du skal få en god karakter, så må det gå an å la seg gjennomføre. Når studenten foreslo overnight deliveries, det ble Fred Smith, startet FedEx, 300 000 ansatte, kjøpte opp nederlandske TNT forrige uke, og i dag nesten 400 000 ansatte. Går ikke an, sa professoren, så kjører på de. Så ble det litt lettere. Nei, det må jeg seriøst, dette er den lette delen. Ja. Ja. Alle ingeniørene i indiske Tata, når sjefen sa lag en bil med en selger lønnsomt for en lakk, eller det som kaller 12 000 norske kroner. Ok, litt for en, jeg gjør noe med det. Det var verdensperspektivet når man foreslo å bygge Panama-kanalen. Og hvis du ikke har vært der, så må du reise der. Det er ganske interessant. Dette er Deep Bush Jungle med masse fjell. Og de brukte 40 år på å bygge den kanalen. Det døde nesten 30 000 mennesker. I oljebransjen, da, hvis du sølte kaffe, så ble det en bevertnad. 30 000 mennesker døde for å bygge dette her. Og det fullstendig forandret moderne shipping og global økonomi. Ups. Denne kjenner dere, ikke sant, Tina? Yes, det var de norske geologiekspertene som stort sett var enige om at det er liten eller ingen sjans for olje på norsk sokkel, leverte det til kongen. Heldigvis var det noen visionære energipolitikere som sa, før vi selger, tenk om det finnes. Den er litt mer vanskelig, ja. Den er ikke så godt kjent som norsk geologiforening. Men hvis du jobber i olje i dag, så skal du bare kunne dette. Kona og naboer og venner og familie sa at du er steingalen, mann. Du må slutte å tulle med denne greien du holder på med. Du er jo galen, dreik. Pennsylvania, 1858. Det var han som bygde det aller første boretårnet. Det var han som oppfant grunnteknologien i moderne oljeparadigme. Det var han som gjorde det mulig å bore. Før det så hadde du brukt spader. Alle rundt han sa at det går ikke an, du er steingal, slutt å tulle og få deg en jobb. Og for å forstå dette her, så er du nødt til å forstå dette her. Sebastian, dette kan du. Nei, nå var jeg slite. Dette burde ikke gjøre. Dette er Thomas. Kul.
Alle her som har gått og koset seg på X-Fil, har i hvert fall båret på boka. Hvor mange her inne har lest denne her, The Structure of Scientific Revolutions? Opp meg hånd, folkens, liksom, vis at du har lest den. Jeg ser ei hånd. Tina. Thomas Kuhn skriver i 1962, hva er det som skjer når det kommer en løgner som sier, nei, jorda er ikke runde. Han er flade. Nei, han er flade. Nei, han er runde. Og frem til nylikt, så var alle enige om at det finnes ikke olje i Norge. Det gjorde det. Frem til nylikt, så gikk det ikke an å lande en mann på månen. Så gjorde vi det. Det som skjer, sier Thomas Kuhn i 1962, er det vi kaller for paradigmeskifter. Verden forandres fort og brutalt, og vi forstår det ikke før lenge etterpå. Peter Diamandis, han har vært der i Stavanger og snakket om olje og sin fremtid ut av oljebransjen. Sier det at ekspertene, de sier alt, det går ikke an. Problemet er at de får lov å kalle seg sjefer av og til, det tar litt lang tid før vi kommer rundt. Så, SpaceX, privat romfartsselskap, skal revolusjonere romfartsbransjen. De skal redusere oppskytningskostnad med 90%. Det er relativt paradigmeskiftet. Planetary Resources, holdt til Seattle, de er verdens ledende selskap på boring på asteroider. Det er relativt paradigmeskift. Deep Space Industries, og en galen Texas-mann som heter Rick, som er leder, de sender nå ut det vi kaller en hel sverm av leteroboter som er på størrelse med armen min. Det er det vi kaller Exploration Bots, for å kartlegge seismikk og geografi på asteroider i verdensrommet. Og så har du selskapet her, Brage, nummer Vinka, han sitter bak der. Brage kommer fra Sola, og han driver med Reinventing Power på et globalt nivå. Hvis du ikke har vært innom, så må du gjøre det. Så har du Solar City, som er et av selskapene til Elon Musk og vennene, som er i ferd med å revolusjonere solcellebransjen ute fra Kalifornien. Og så har du Shackleton og Jim, som står bak her, som snakker etter meg, som sier at nei, vi skal lande på månen, og vi skal lage bensinstasjoner i verdensrommet. Sånn gjør vi. Og det er akkurat den samme industrielle logikken som vi har brukt for å bygge opp Nordsjøen over de siste 40 årene. Og du trenger ikke forstå det, du trenger ikke like det, men sånn er det. Og så er det denne her. Hvor mange har sett denne før? Dette her er Statoil sin globale markedsføringskampanje. Den har rullet godt på norsk og på engelsk nå i et år. Den heter Kraften i det mulige, som er en fantastisk bra kampanje. Og hvis du scroller litt ned, så kommer du til Statoils romfartsprogram. Det synes jeg er kjekt. Og jeg synes dette er en bra historie om Norge, og det er en historie vi forteller på norsk. Det er en historie vi forteller på engelsk. Og i den historien der, så sier vi Statoil in outer space. Riktig nok så er det et spørsmålstegn her da. Hvis jeg holder fingeren over det, så treffer du sånne miljøer som det. Når de startet SpaceX for 12 år siden, så sa folk at dette er jo helt umuligt. Og så gjorde de ikke det lenger. Og for cirka et år siden så skjedde det noe i miljøet rundt SpaceX, hvor det som hadde vært helt tullete, det var ikke fullt så tullete lenger. Floating cities challenging hurricane winds and mountainous waves on the energy frontier. An oil-hungry world awaits as genius and hubris collide. Now, offshore oil drilling on Modern Marvels. The history of drilling for oil offshore is full of booms, busts, boondoggles, and bankruptcies. As far back as anyone can remember, the sea provoked the passions of risk-takers, those who wanted to make a difference. Offshore oil has never been for the faint of heart. Offshore oil has always had this sense of adventure, and there's a real keen edge that puts on it. From giant multinational corporations to independent wildcatters, the oceans became the ultimate frontier. We've had a history of having people that don't mind thinking broadly and outside the box, so to speak. There were no rules, no regulations, just go out and do the best you can and hope it works. Fueled by the world's growing demand and dependence on cheap oil, the pioneers pushed farther and farther offshore into remote and hostile environments.
Some people compare what we're doing in deep water today to what people are doing in outer space. Mange av dere har hørt om Just Read the Instructions. Ingen dumme damer nå, jeg vet det. Jeg må ha noen som har liksom vært på Twitter i løpet av de siste uka. Tina? Det er jo ofte sånn at verden går forbi oss, og så skjønner vi det bare ikke. Just Read the Instructions er navnet på droneskipet til SpaceX. Det er det skipet som de lander raketten på. Og det som er det fine med Twitter er at kommunikasjonskanaler blir helt åpne, helt transparente. Dette var to dager siden. Just Read the Instructions on location at sea and ready for tomorrow's first stage landing attempt. Oppå dette droneskipet. Dere vet hva en drone er. Dette er et droneskip. Både uten folk, eller bra. Billigere enn å ha lønnet ansatte. Klarte de å skyte opp, gjennomføre og lande oppskytningsraketten til SpaceX. Alt blir twittret, alt blir livestreamet. Meg og Ole lå vel i hver sånn sofa i hver del av byen og så på dette her. Han krasjet da etterpå, han eksploderte, og YouTube-videoen som ligger ute er ganske fenomenal. Men det er mindre viktig. Og den teknologien som de har der funker, og det som var nesten helt umulig for 10 år siden, for 8 år siden, for 6 år siden, for 5 år siden, begynner nå å bli totally doable. Og jeg skal pike deg av meg en sånn dronebåt her ute, hvis jeg bare får lov å ha ordfører. Hvor er dette? Ones, i fjor! Leif Johan Sævland og gjengen, på den tiden de hadde Ones, fant ut hvem er det som virkelig utfordrer energibransjen? Jo, vi inviterer inn Elon Musk. Han med Tesla, og SpaceX, og SolarCity. Så først kom dronninger og sa at lærerstrenger kaller bra. Så kom Erna Solberg og sa at lærerstrenger kaller bra. Og så kom Cato Meling og sa velkommen kaller bra. Så var Helge Lund oppe og hadde en veldig fin presentasjon. Man snakket et minutt om vind. Og så kom Elon Musk. Og så hun som modererte samtalen, hun sa liksom, ja, så dere driver og revolusjonerer bilbransjen. Ja, ja. Dere revolusjonerer solbransjen. Ja, vi jobber med saken. Og hva annet holder dere på med? Sier Elon, innen 12 år har vi plassert første mannen på Mars. Sånn er det. Hva var det som stod på forsiden fra Aftenbladet? Gud, så engasjert. Der står det. Startet satser på vind. Og det er klart, vi skal ikke skylde på Stavanger Aftenblad, men den journalisten der forstår nok ikke hva paradigmeskiftet er. Og at verden går fort og brutalt videre. Så med dette som bakgrunn, så fikk jeg lov å reise på tur. Kjetil, hvor er jeg? Hvor er Kjetil henne? Ja, han har rett. Så meg og Kjetil på vegne av Saftek ble invitert å følge med på dette av Finansministeriet i Luxemburg, dere vet det landet. Kom på besøk, sa de. Vi jobber med at Luxemburg skal bli verdens ledende land på boring i verdensrommet. Det hadde sjekt ut sammen som reiste med. Der er hva vi skal bore på. Dette er en asteroide. Mer eller mindre to scale, ikke sant, Brage? Ja. En komet, takk. Over Los Angeles. Inni her så er det mineraler og verdier som sannsynligvis overgår det vi finner på jorda.
Visefinansministeren står der og sier vi skal bli et av og formeligvis verdens ledende land på utilizing space resources. Og det er klart, det høres litt rart ut, for det er ingen som vet at Luxemburg har en ganske stor romfartsteknologibransje allerede. Så der reiser man her, meg og Kjetil, og henger med han her. Dette er statsministeren. Han er supergay, men veldig trivelig. Han hadde med seg to bodyguarder bevæpnet som egentlig kunne vært fotomodeller. Og der er visestatsministeren også kallet gay. Han hadde ikke med seg bodyguarder, men han var litt sånn kjekke. De var på ballen. De spurte spørsmål og stilte krav. Og liksom, hvordan kan Luxemburg vokse som land? For dette krav han bra, vet du. For det, i 1985, så gikk Luxemburg på en smell. Frem til da så hadde de produsert stål. Alcomitel heter selskapet. Så lærte kineserne å lage stål. Og så fant de ut at, jøss, vi må diversifisere økonomien vår. De begynte med bank og finans, det vet vi. Men det ikke mange vet, det er at romfartsteknologibransjen utgjør 4% av BNP, ca. 22 milliarder. Og en veldig vekstnæring på Luxemburg. Norsk romfartsbransje startet i 1957. Har vært her lenge, ikke fullt så kjent. Nå skal jeg være litt sånn nerdete. Mange er det som har lest denne her? Kent, bra! Gratulerer! Dette er den norske stortingsmeldingen. Dette er Norge sin offisielle politikk for industriell og økonomisk utvikling i rommet. Oppgave nummer én, skape nye arbeidsplasser. Ikke noe vondt av olje, men hvor mange er i oljebransjen utenom Kent har lest denne? Jeg legger det her hvis noen vil ha. Trond Giske, fine fyr, også fra denne trønder, var i pressen i Norge og sa «Dette er jækla viktig. Her må vi se på vekstmuligheter for norsk økonomi ut mot rommet. Vi må finne ut av det.» Og så kommer NASA. Alexander Leton har skrevet denne her. «Dette er lett erotisk lektyre for de som er teknologisk interessert. Dette er NASA sitt strategidokument, hvor de sier «NASA har vært i en liten periode de som får romfarten til å fungere. Nå i fremtiden så skal NASA være det vi kaller en samarbeidspartner og en enabler of the private space industry.» Og nede i Luxemburg så treffer vi hun da, og her, hun er teknologidirektør i NASA. Hun sier «NASA reiser nå jorda rundt på jakt etter nye teknologier og kompetansebedrifter innenfor robotics», det er Robotic Drilling System på Gundam, «Communication, Drilling and Energy». Så hvis dere har noe med dette å gjøre, så kan dere ringe da, alt det ligger ute. Dette var noen av de selskapene, og det var mange som var denne. Dette var noen av de selskapene. Her var med Harvard, NASA, ESA, japanske, Planetary Resources, og så videre. Og så er det vel et litt ledende spørsmål, men av de ca. 180 deltakerne som var denne, hvor mange norske bedrifter var det? Jeg har to forretningskorter, så det var to. Meg og Kjetil! Det var dumt at Kjetil gikk, for Kjetil er bra. Han står der i nettverket som bare det, vet du. Og så fikk han presidenten på det, JAXA, sier han, «Hello, Chris, very interesting, you come from this Norway. I hear you have this technology company, very innovative, it's called, I think, why is not Statoil here?» Så måtte de jo lyde og lyge litt, og sa, «Nei, de var veldig interessert, de hadde veldig lyst, de hadde ikke tid de skulle ned på meg.» Tilsvarende, og kanskje mer interessant i dette her, det var en enorm investornette, som nå legger millioner av dollar inn i dette her, så fort de finner de. Dette er godt beskrevet i media, utenfor Norge. Og det er veldig interessant, dog i dag foredrag, å forstå det strategiske rasjonalet for hvorfor Google investerer nesten en milliard dollar i SpaceX. Det er de med den der båten. Og hvorfor Newsweek skriver om at romfartsteknologimiljøet er en helt ny oppstartsbransje. Og folk sånn som han her, Steve Jobetson, som er første eksterne investor i Tesla, første eksterne investor i SpaceX, sitter i styret i begge selskap. Han sier nå, vi må finne flere sånne teknologioppstartsselskap. Og så var vi i Luxemburg, og så får jeg jo spørsmålet da. «Du, Christian, du kommer fra olje.» Jeg bare, «Ja, ok.» Kanskje du forteller, jeg må holde et lite foredrag, fortell litt om det norske stats Exploration Economics. Så hvor mange hadde tatt den på svakeren? Sebastian, tar du den? Ja. Så da var det opp med telefonen og var i Google, hva betyr Exploration Economics? Men den betyr følgende. Hvis Lundin kommer fra Sverige til Norge og sier vi vil leide etter olje, så bruker de 1 milliard kroner, finner ingenting. Hvor mye av den milliarden betaler den norske staten tilbake til Lundin? Yes! Cirka 800 millioner kroner får Lundin tilbake.
Det er essensen i Exploration Economics. Så her nede på, i Luxemburg, med litt sånn vin og champagne i hendene, så sitter vi og diskuterer hva må til for at et land som Luxemburg skal utvikle Exploration Economics for romfartsressurser. Etter de samme prinsippene. Og dette er et white paper som ligger ute. Det er jækla godt skrevet. Så sier de, hvis man bare tar de formlene som dere har i Norge, hadde det fungert? Så kommer jeg jo lyge og skrydde litt, så det må vi se på. Og så kommer det et selskap spesielt, som er noe lenger fremme enn de andre. Dere skal få lov til å treffe Jim om noen minutter. Men her er det et selskap som sier at vi skal opp på månen, vi skal bore etter vann. Fordi, som alle egentlig burde vite, men vi vet jo ikke, så blir vann til bensin. Første kunde, det er kommunikasjonssatellitter. Og nå er det en liten quiz. Hvor mange oljerigger er der i Nordsjøen? Cirka. Åh, du må jo vite det, altså. Hallo. Mellom 50 og 70 avhengig av hvordan du teller i Norge på 40 norsk liter. Hvis vi sier 60 oljerigger. Hvor mange kommunikasjonssatellitter er det i verdensrommet? Ja, og det er jo spørsmålet som ingen vet det. Altså, det har jo ingen team også gjør, egentlig, på sånn at vi bruker det hver dag. Det er ca. 6000 kommunikasjonssatellitter. 1800 er i drift. De andre har gått tom for bensin. Og akkurat som Top Gun Tom Cruise er refuel fighter jets in mid-air. Det er greiene. Tenk om vi kunne lagt refuel mechanisms in mid-space, så kunne disse kommunikasjonssatellittene komme tilbake igjen og begynt å generere aktivitet. For i gjennomsnitt så lever bensintanken på kommunikasjonssatellitt i 7 år. Det er ikke så lenge. Sånn ser en sånn ut. Dette er en prototype på refuel for satellites in space. Og det er akkurat som å bygge en oljerigg og en bensinstasjon. Det er de samme grunnleggende mekanismene. Og derfor, og dette synes jeg er kjærlig kult, så åpner Shackleton et kontor her i Stavanger på Innovation Dock nå i februar som har vært. Så etter uten pressemelding så er det liksom, ja vel da, hvor mange journalister tror dere kommer på besøk? Vi har ikke hatt en pressekonferanse. Ja. Men ene sa, dette er jo ikke så viktig, Kristian, han går ikke hos, og det er greit. Men så siver de jo inn da, folkens, og det synes vi er grela kjekt. Dette er norsk industri sammen med Abelia, Tekna, NHO, som går sammen og sier, vi må få opp farten og finne nye vekstområder for denne oljeteknologikompetansen vår. Tenk om vi kan få til utforskning av Mars. Brage, som sitter bak der, jobber tett med NASA. Og ta norsk boreteknologi opp i verdensrommet. Det er kun et spørsmål om tid. Men så er det litt trist, dette her. Vi snakker jo med disse journalistene daglig til å prøve å få dem på besøk, og de kommer siver nå, men de er litt trege, så mer Twitter og mer Facebook, folkens. Fordi dette tror vi er ganske farligt. Og vi tror veldig på det som Klaus Moen sier, at de jobbene, de 10.000 jobbene som har forsvunnet så langt, de neste, og jeg sier de neste 10.000 jobbene, som kommer til å forsvinne, kommer nok ikke tilbake. De er borte for good. Det betyr at enten så får vi en kræla høy arbeidsledighet, eller så får vi få opp farten og finne nye ting å holde på med. Og så kom denne her, og jeg synes det er strategisk forferdelig for Stavanger at man valgte å avlyse ONS. Det er fucking insanity. Det kan dere sitere meg på. Og det er dumt at gutta la sånne bilder som dette komme i aviser. Det er liksom ikke sånn de skal være. De ser jo ganske bra ut til vanlig, men at you have to manage your public relations. Hvis noen av dere kjenner Leif Johan sier at vi heier på han, men dette var ikke godt nok. Og det som er ekstra farligt, det er dette. Vet dere hva som skjer i Oslo i dag? Hvor mange her har hørt om Subsea Valley? Det er Stinnbrakke. Her borte gjør de faen i om oljeprisen går litt ned. For det er ikke olje som er fokuset, det er teknologien som ligger rundt. Følg logikken her, og Stavanger blir sittende igjen som en gammel brittisk gruveby. Og de kjenner dere til. Og bare for å gnide inn, så legger de ut et 17-siders annonsebidrag i Dagens Næringsliv, hvor de sier at norsk oljeeventyr har nådd bunnen. Lykke til Stavanger. Og inni der så snakker de om et Oslo-basert selskap, som sier at det er lettere for oss å få ting opp i satellitt via ESA, enn å få ting ut i Nordsjøen. Så vi gidder ikke jobbe så mye med Nordsjøen. Og så er det jo litt sånn, hvor begynner vi da?
For det første så begynner vi her, og synes det kaller kjekt at dere kommer og liksom, inviterer kompisen neste gang. Hvor mange av dere har koset dere med denne? Dere vet ikke det er noe? Det er ikke mange som ikke er, altså. Nei. Dette er Arvi Jonsen som var, korrigerer meg bra, men kanskje den mest visionære CEO-en vi har hatt i Norge på noen generasjoner. Er du enig? Takk. Arvi Jonsen var den første konsernsjefen i Statoil. Det var han som, når Stavanger åpnet armene, sa kom og etabler dere her, hva trenger dere? Vi fikser det, vi bygger noen boliger helt uten tillatelse. Det er greit, så får en garasje med på kjøpet, det er også greit. Trenger du en shippingbase, så tar vi vekk noen bondegårder, det er greit. Det er ikke helt sånn i dag. Han kjøpte seg en sovepose. En litt billigere versjon. Så de første ukene kunne han sove feltmanert på kontorgolvet i leiligheten i Lagersveien. Det var litt kaldt, så han la frakker oppå. Han hadde ikke lyst til å belaste selskapets regnskap med hotellovernattinger. Inni de første kapitlene her så sier han, vi hadde jo pigen ikke peiling, hva vi gjorde for noe. Vi ante ikke hva vi holdt på med, da vi begynte Statoil, og vi begynte oljebransjen. Vi lærte fort, og så var det noen politikere som var litt smarte, og det er vi glad for i dag. Men vi lærte grævla fort. Og det er litt det som jeg og Elisabeth og Inger Hanne jobber med. Hvordan kan vi lære grævlig fort dette nye? Dette er et faglig bilde. Men vi sitter i dag som rådgivere, styreobservatører, noen steder også styremedlemmer, i mange av de bedriftene som er berørt av denne diskusjonen her. Dette er det vi hører mot styrebord og i ledergrupper. Og hvem supplerer vi gjerne med dette er sånn som verden ser ut fra vårt ståsted. Der er kostnadskutt, der er stepdancing, der er veldig fokus på pris, og der er fokus på det som allerede sa, lappa litt på det vi allerede har. Dette jobber vi med. Vi hjelper bedrifter i Norge og utlandet med å bygge det som kalles transformational capacity. Hvordan kan et selskap, og Sebastian, jeg bare bruker Statoil som eksempel, men hvordan kan et selskap sånn som Statoil bli like gode på solteknologi og på romfartsboring som de er på olje? Det er ikke gjort på et år, det er kanskje ikke gjort på 10 år. Men hvordan gjør vi det i forhold til strukturer, budsjetter, ledelse? Og dette er ikke bare Statoil, det er like gjerne så mye som Halliburton, og Able, og Aker, og så er du i gang. Og der skal jeg avslutte min lille start. Dette er, jeg kaller det fagdørdet her, men dette er grunnkompetanse som vi ikke har i dag, men som vi trenger å lære. Her er det viktige bøker som veldig få har en dyp forståelse for. Og så er det noen sånne klassikere som hvordan bygde de egentlig Panama-kanalen? Ja, det er bra. Og hvordan begynner du når du skal begynne på Asteroid Mining 101? Det er introduksjonsboken. Hvis dere har lyst til å lese de bøkene der, så kommer dere inn på kontoret mitt på hjørnet, når som helst, og så skal vi ha som prat. For dette er viktig, og dette er spennende, og dette skal dere få lov til å høre mer om et lite øyeblikk når Jim kommer på scenen. Er det spennende? Ja. Så bra, da klapper vi for hverandre.